Ok, så i oppgave B så skal vi finne ut hvor mange kaninpar vi har ved generasjon 13, det vil si A13. Og nå kunne vi selvfølgelig ha regnet oss frem til det ved hjelp av den rekursive formelen, sant? Vi kan begynne, vi hadde jo at, A6 var 8, og A5 var 5, og da vet vi at A7 blir 8 pluss 5, er lik 13, så vet vi at A8 er lik 13 pluss 8, som er lik 21, og så videre. Men det er ikke sånn vi skal regne den ut, fordi la oss nå si at jeg ga det oppgaven å finne ut A1 million, altså etter 1 million generasjoner. Så vil den regnemåten her ikke lede frem. Man kan selvfølgelig bruke datamaskiner, men det kunne man ikke i gamle dager. Så her måtte man finne en formel som kunne regne ut antall kaninpar ved en vilkårlig generasjon. Og vi har en formel. For A i IT. Og den formelen er ikke spesielt enkelt, men vi er i stand til å kunne regne ut formler. Og da skriver vi en sånn phi, eller den ø her da, jeg kan skrive den som en litt bedre phi, opphøyd i IT, minus, minus phi, opphøyd i IT, dele på kvadratrot av 5. Og så kan man tenke seg, hva i alle dager gjør kvadratrot av 5 der? Vi summerer jo bare heltall, så AI har nødt til å være et heltall. Og det har med hva phi er for noe. Og phi er 1 pluss kvadratrot av 5, og her ser du ikke hvor kvadratrot av 5 dukker opp. Og skal da deles på 2. Og dette tallet her er et veldig viktig tall i matematikken. Det er 1,618, 0,339 og så videre. Og dette her kalles det gyldne snitt. Eller det gyldne snitt. Og det snittet har et historisk preg over seg å beskrive et forhold eller en proporsjon som man oppfatter som en vakker proporsjon. Så det er et forhold. Og spørsmålet er hva slags forhold er dette her? Og det skal vi se litt etter hvert på. Men la oss nå først bare bruke denne formelen her til å regne ut hva A13 blir. Så A13, da må vi sette inn i formelen her for 13. Så vi har phi opphøyd i 13. del minus minus phi opphøyd i 13. del dele på kvadratrot av 5. Vel, 13 det er et oddetall. Så da får vi bare minus der, så det minustegnet der, det blir til slutt minus. Husk at vi skal gange minus 13 ganger med hverandre. Så her får vi phi 13. del minus minus phi 13. del. Og det blir pluss. Så her kan vi skrive pluss. Og så skal vi da kvadratrot av 5. Her kan man regner ut på kalkisen, og man får nøyaktig 233. Så antall kaninpar etter generasjon 13 er 233.